Stjerneanalyse med Per Christian Bråtveit. Den ser sånn ut. Ego begynner vi med. Du er ikke sin mer ego, du. Lagspiller. Ja, jeg føler i hvert fall det. At jeg er det. Så egoet mitt er kanskje litt for lavt. Så gjør noe utslag på denne her. Ja, det er det. 66. Tatoveringer. Neste kategori. Ung. Talentfull. Hva er vel mer naturlig da enn å skaffe seg en svær tribal over hele halen? Hva synes du selv? Nei, jeg er jo best i landet på tatueringer. I hvert fall her i Eliteserien. Hein jeg. Flest, hvertfall. Både best og flest? Kanskje bare flest. Ok. Men det er alltid historie bak tatueringene, eller det er noe som er litt sånn tilfeldig over det? Sånn, jeg går inn, og så tar jeg den tatueringsboka opp der, og så... Den. Hva ble det? Det ble en tiger på låret. Sånn. Det er litt med meg. Ja. Jeg er litt... ikke så mye plan på ting, så det blir ofte det jeg har lyst på der og da, det tar jeg. Ok. Og budsjett og flinke folk og sånt, er det noe du bruker tid på, eller? Nei, betaler det jeg skal betale, og så får du gjøre så godt i gang, de som jobber. 100. Veldig bra. Fysikk. Du er ikke den største keeperen jeg har sett. Nei. Jeg er ikke den sterkeste keeperen jeg har sett heller. Nei, det er du ikke. Du har andre styrker enn det. Hvor mye tid legger du ned i styrkerommet? Jeg legger vel ned den tiden som skal være på styrkerommet, så det er litt variert hvor mye jeg gjør det. Ja, ok. Dette her svaret her, det kjenner jeg igjen fra folk som slunter unna. Tar du ofte initiativ selv til å gå i styrkerommet utenom fellestreninger? På ingen måte. Nei. 71. Lederegenskaper. Anser du deg selv som en leder? Nei, jeg gjør ikke det. Selv om jeg prøver å jobbe med det, så har jeg vel aldri vært en skikkelig ledertype. Relativt ung da, så det kan jo komme. Ja, det kan komme. Når jeg jobber med det, så satser jeg på at det blir litt bedre utover. Men her er forbedringspotensialet. Veldig forbedringspotensialet. Salg. Du er 22 år. Du har 105 kamper i Eliteserien. Du har kontrakt ut neste år. Du er allerede erfaren, til tross for din unge alder. Du har U21-kamper. Dette her er et brennhett salgsmateriale for meg. Hva tenker du selv om det? Jeg prøver ikke å tenke så mye på at jeg skal komme meg vekk, men selvfølgelig jeg har jo mål om det og spiller i utlandet. Så det er absolutt noe jeg jobber for. Mm. Så det er en drøm du har en gang i fremtiden av å spille europeisk toppfotball? Ja. Liker det veldig godt. Helt sånn til det også. Blir bare forsterket av et eget side. 94. Bil er neste. Her har jeg allerede hørt litt rykta. Stemmer det at du har et fett glis som du kjører til fra trening? Det er det de andre guttene sier. Det stemmer at jeg sitter på med dem. Det er av og til de har fine biler det jeg sitter på med. Ok. Lappen, den har jeg ikke. Hæ? Ingen lapp med meg. Men det skal ikke stå på forsøk. Jeg har jobbet godt og fått mye feil på teoriprøver opp igjennom. Så... Det er teoriprøver som er bøygen? Blant annet. Ok. Men hvor mange forsøk snakker vi her da med teoriprøve og oppkjøring og... Jeg tipper meg opp i to siffre antall ganger. Kødder du? Ja, det blir så kjedelig å sitte og øve på den prøven da. Jeg sitter der, og så går jeg opp der når jeg stikker opp og tar prøven. Så... To siffre antall. Ok, her får du for forsøket at du virkelig har et bildrøm, for det er jo ganske åpenbart at du har. Ja. 69. Vi ender sånn som det her, Per Christian. Og hvordan det blir summert, ja, det får du se.